Der ja, ok, gå frem. Nei, nei, hallo, hallo, folkens, hallo, hallo, jeg står her. Vent, han går rett forbi meg. Han står jo der. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik, og i dag står vi tilbake med Skywars på kanal. Og det er utrolig, utrolig godt å være tilbake. Og det er utrolig hyggelig å se deg. For i dag så skal vi ta nemlig å kjøre i gang med en utfordring i Skywars som har vært ekstremt populær hos de engelske YouTuberne som også driver på med å spille Skywars og Bedwars og alt det greiene der. Og det er nemlig en sånn kamuflasje-challenge, så å si. Så akkurat nå så har jeg et steinskin, eller et stoneskin, rett og slett. Jeg er helt sten. Det gjør stemmer da. Nei da, men for flate, det er morsomt da. Så at hvis jeg står her for eksempel, så kamuflerer jeg det liksom med steinen da. Så det vi skal ta og prøve i dag er rett og slett at vi skal bare prøve å lure andre spillere i Skywars. Dette tror jeg kan kjente å bli utrolig, utrolig artig. Vi tar og kjører på med selvfølgelig en solo insane mode. Da kjører jeg alltid på med insane mode. Og her er det mørkt. Og her er det ikke stein. Så vi ser at her kan vi ikke kamuflere oss, tror jeg overhovedet. Jeg tror ikke det altså, for her var det veldig dårlig lys også. Nei, det var det ikke kødda. Det gikk faktisk mye bedre. Nå har jeg ikke noe lyd her. Hvor er lyden? Jo, her er lyden. Ok, kjempebra. Det som vi kan ta og gjøre, vet du, jeg tar med absolutt alt sammen. Det er fint. Jeg må jo ta med noe wooden shovel eller noe sånt som det der. Det er jo juks. Tykt å si. Sharpness sverd, det kan, må jeg ha sikkert tilfelle. Men jeg må gjøre klar her, vet du, tilfelle. Så jeg må bare begynne å springe eller whatsoever. Skal vi se. Sånn, der, potion, og så har vi stein. Ok, da vet du, skal vi se hvordan skal vi gjøre det her da. Det er jo det som er spørsmålet egentlig. Hvordan skal vi ta og gjøre det her? Nå har jo denne skjedd at jeg også har et sånt steinskin nå. Så det, nå tror jeg det går i det hele tatt. Så da prøver vi å komme oss vekk. Har du noe et eller annet? Nei, det tror jeg du har. Ok, stein bra. Nei, her kan jeg heller ikke komme over. Her kan jeg komme over, vet du, nydelig. Sånn, nå må jeg bare ta ut det, må jeg ikke da. Uten armor pakka, så ta meg ut. Jeg tok det ut, og jeg hadde litt armor gang på meg. Og da, stikker jeg. Det vil jeg se ganske imponerende. Ok, men han der har fått kloa på meg, og det er jo ikke så veldig bra. Vi må komme oss vekk, føler jeg. Men nå, oi, han datt ned. Nei, han datt ned. Å, herregud, den utfordringen her ble bare mye mer enklere og enklere. Det er liksom ikke tilgjengelig noe så bra pass her, så. Ikke. Det er veldig dårlig med en pass her også. Vi må bare ta og kjøre på med en helt vanlig bedre boss akkurat nå. Vi får ta oss og gjøre det. Skal vi se, men har potion. Harry Potion, ok, det er jo kjempebra. Da kan vi ta og gjøre sånn. Sånn at vi gjør bare, oi, du så meg kanskje, du så meg, oi, du så meg, du. Kom igjen da, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Oi, en creeper også, ja. Der vet du, nydelig. Sånn, holda. Han blir jo ei denne fyren her. Han kompis. Nei, what? Jeg ble edgjørt, jeg ble edgjørt, og fy flate. Jeg ble edgjørt, og fy flate, kødde du meg. Jeg ble edgjørt av den der jævla knockback-fiskesanga. Åh, steike. Ok, men har vi, nå vet du, nå snakker vi litt, for nå har vi litt bedre map, vet du, til å utfordre her på. Jeg ble jo edgjørt, vet du, det var helt sykt, jo. Steike. Det hadde jeg ikke trua. Jeg hadde overhovedet ikke trua på at den kom til å gjøre det der, ass. Ok, men her vet du, her er jo bra muligheter for å gjøre det, ikke da? Skal vi se, her var kanskje ikke så verdens beste muligheter for å gjøre det på. Hva med, skal vi se, vi stiller oss her, tenker jeg. Vi stiller oss her nå, tenker jeg. Sånn. Eller de ser meg kanskje, vet de da? Vi ser jo sånn. De ser jo et name tag over meg, vet de da? Sånn her da, sånn da. Ser det ganske, ser det bra ut, eller ser det bra ut? Ja, jeg ser dritbra, synes jeg. Åh, så herlig. Sånn, sier meg sånn da, så kanskje de ikke så veldig bra. Men, oi, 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 nå ser det som om det kommer igjen på siden vår, eller så kommer den andre siden. Jeg tror den går til den andre siden, den andre som hopper ned her også. Ellers så kommer det ingen andre. Vi får bare vent, dette er jo skikkelig sånn tålmodighetsgreier, vet du. Må ha sånn skikkelig bra tålmodighet for å kunne utføre dette her. Åh, nå begynner det å nærme seg igjen, i han. Se gul, han nærmer seg, han går opp. Nei, du går feil, du går feil, men du skal nedover. Hvorfor går du oppover? Hallo, nå er det sånn dritlang. Og jeg venter på folk som kom, men nei da. Den går oppover, feile direksjonen der hvor jeg står. Hva for noe tuller det? Hallo, kom deg ned hit, jeg står og gjemmer meg. Så kom deg ned hit og gå forbi meg. Herregud. Jeg har liksom en utfordring her, og du kan ikke gå oppover da hvis jeg skal klare å fullføre en utfordring her. Nå, kom inn hit. Nei, du gjør ikke det, vet du. Åh, jeg blir så irriterad. Åh,
Skal vi se, der står du på toppen. Oi, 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 det var ikke meningen. Oi, det var overhodet ikke meningen det tatt. Nå datte jeg jo ned og bare rabalder her nå. Skal vi se, halvkoppis. Nei, slutt da. Ja da, snakkes da. Herregud, som jeg er. Jeg knuser alle andre spillerne. Skjønner du meg? Skjønner du meg? Hallo? Har du skjønner meg? Jo, jeg skjønner meg. Ser du meg? Jeg tror ikke du gjør det. Skjønner du meg? Jeg tror ikke du skjønner meg. Jo, han gjør det. Han skjønner meg. Nei, jeg skjønner meg. Det var så morsom utfordring. Herregud, så morsom utfordring. Og han skrev good i chatten her også. Det må ha vært litt der andre håp da. I alle fall. Åh, så morsomt. Åh, så artig. Herregud. Ja, men uansett, vi tar og hopper inn i en ny match. Åh, ja da, nå har vi et napp som er litt bedre. For dere her faktisk, nå skal vi ta stille seg midten. Skal vi se hvor mange som faktisk tar og færverk herifra. Men jeg er litt usikker på om dere croucher seg, om de ser liksom et nametag over meg eller ikke. Det er det eneste jeg er litt usikker på, men jeg tror de gjør det også. Sånn, der kommer vi oss over. Hvorfor har jeg egentlig steintoolen, eller toolsen her, egentlig verktøyet her? Vi stiller oss her, så forhåpentligvis er det ingen som ser meg her nå. Det var bra kommentført til det her, ikke da? Jo, det er forhåpentligvis det. Nå skjønner jeg den. Det er han her. Hvor er det han? Hvor er du? Han er rett på siden av meg. Der han er. Han skjønner meg. Han er kompis. Gitt til Lansaksen 9. Han så ut meg, han så seriøst ikke meg. Han så meg ikke. Herregud, så morsomt. Ok, kjem tilbake nå, kjem tilbake. Ok, skjer meg nå. Nei, der kom han. Nei, to sikker. Åh. Han så meg ikke for sånn da. Herregud. Folkens, se på mappet her. Det er jo steinebra, vet du. Steinebra. Morsomt, ja. Skal vi se hvordan jeg står her nå? Stå her. Sånn. Der, det må være bra nok, tenker jeg. Sånn, så har vi i hvert fall nummer 1 her. Jeg håper mitt skjema, så nå kommer det en borti her også. Han skjema i hvert fall ikke, han går bare rett forbi. Nei, vet du, nå! Ja! Nå, vet du, nå er tidspunktet, folkens. Nå kommer jeg. Skal vi se, Dark Axis. Ok, han går bare forbi. Han ville ikke bry seg engang heller at jeg var der. Der! Han så rett om meg, og så hoppet han over meg! Han kødde med meg! Han så ut meg! Seriøst! Det fungerer jo, vet du! Kamuflasjegreier, det fungerer, vet du! Steker jeg så morsomt! Så utrolig! Nå! Ja! Nei! Så står han meg for slutten her! Herregud, så artig! Det er helt utrolig! Helt utrolig at han ikke ser meg! Det er så morsomt! Ok, vi skal ta den siste match. Skal vi se om vi har ikke vunnet... vi vant jo ikke første matchen. Jo, ikke vi heller, vet du. Men, her synes jeg var faktisk utrolig morsom utfordring. Det var stenbra. Skulle vært artig å få med mer YouTuber på det her også. Men problemet er jo at det er jo ikke så mange som spiller i Minecraft lenger. Det er det som er problemet med YouTube i Norge nå. Det er jo ikke så mange, det er noen, men... Ellers så er det ikke så mange ellers. Her da. Dette må være bra. Nå skjer det meg snikke. Men til jeg spiller igjen. Ok, nå er det bare en igjen. Åh, jeg vant. Hva gjorde jeg for noe? Jeg vet ikke, men jeg vant i alle fall. Jeg vant, seriøst. Jeg gjorde jo ingenting, jeg hadde jo ingen menneske. Jeg vant. Ja, stor tommel opp for det i alle fall. Det er utrolig kult. Ok, vi tar den siste matchen nå. Jeg har lyst til å rundlure en person til døde skuttet å se, men det var nesten det jeg gjorde nå. Ok, jeg bare kom seg opp, vekk og ned og opp og der, sånn. Kan du se meg som sier meg her nå? Ja, kamuflasjen er ikke så bra her. Sånn. Ok, nå vet du, nå. Kjør rett frem. Ikke lage et pip, skulle jeg si, men ikke rør på flekken heller, Fredrik. Ikke gjør det. Så må vi bare vente til de kommer over, for de må jo komme inn hit og så til midten, hvis de i hvert fall skal til midten i gang. Det må de gjøre. Der da, ok, gå frem. Nei, hallo, folkens, jeg står her. Vent, han går rett forbi meg. Det er særlig at han går rett forbi meg. Han står jo der, hallo kompis. Skal jeg bare punche dere? Nei, jeg kan ikke gjøre det. Bare sånn.
Han står der, jeg står her, hallo. Åh, herregud, så artig. Så ufattelig morsomt. Så utrolig kult. Ok, kan vi stå i midten da, uten å bli dengende, skal du si. Oh, god damn, god damn, god damn. Ok. Sånn, der. Kjører du meg? Han kikker meg, smikker jeg forbi meg. Han sliter meg. Tommus. Ok, jeg blir ikke på husen da, kjempebra. Jeg synes meg, de ser ikke meg heller, de ser ikke meg. Herregud, at dette fungerer. At dette fungerer. Åh, vet du, dere to er så forferdelig dum. Snakkes. Jeg står her og er usynlig. Men nei da, det går jo ikke. Kan ikke bare hoppe i vannet, kan ikke bare hoppe i vannet. Åh, herregud, nei. Ja, hallo. Åh, den skeletten her, hjelp meg. Ta han. Peace, brusjan, peace. Ja, drep igjen. Snakkes da, jolo, brusjan. Herregud! Hjelp meg! Steke! Det var sisten! Ikke kom utover! Ikke tenk tanken, kompis! Uten armor til og med. Ja da, det er så bra, det er så herlig. Det er så herlig. Yes! Jeg vant enda. Herregud. Åh, vi har pratet den siste matchen her. Den var seriøst så ufattelig morsom. Åh, fy stikke. Herregud. Uansett, hvis du likte videoen her. Folkens, hvis du har likt videoen her også, her er det stor pris på om du kunne huske av å klikke en tommel opp. Ta gjerne også gjør det. Ta gjerne også legge en kommentar i kommentarfeltet på hva du synes om videoen. Ta gjerne også å legge en liten utfordring hva du kan gjøre neste gang i Skywars. Dette var i alle fall super morsomt, og dette er noe jeg har lyst til å gjøre igjen. Så får du ta også abonner på kanalen min hvis du likte det så, og ikke har gjort det fra før av. Ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre, så får du ta for meg på Instagram, du får ta like på Facebook-siden min, du får ta og legge meg til på Snap. Snapchat, du finner linka i beskrivelsen, så gjør det her så mye mer enklere for deg. Så ellers snakkes vi i morgen med en ny video. Vi gjør det, ikke sant? Ok, ha det bra.